Byrådet i Bergen går av, og det går mot maktskifte i Oslo og Stavanger. Arbeiderpartiet hadde alle de store byene i Norge. Nå kan Trondheim bli den ene storbyen de får beholde. Ja, velkommen til storbyrunde her i Politisk kvarter. Og velkommen til deg, Eirik Lae Solberg, du er byrådslederkandidat i Oslo. Gratulerer med dagen. Tusen takk. Det er altså sånn at landet fra nord til sør preges av en blå vind, ikke minst i hovedstaden, der dere altså har fått et formidabelt valg med 32% over det også av stemmene. Nå skal du danne byråd sammen med FRP og Venstre, men har du funnet ut hvordan de skal samarbeide? Det vi i hvert fall er helt trygge på, at både Venstre, KrF og FRP ønsker å samarbeide med Høyre. Og det er et godt utgangspunkt. Og så kommer jeg til allerede i dag til å ha møter med førstekandidatene for de tre andre borgerlige partiene. Og så får vi ta det derfra. Men så er det sånn at Venstre har ikke noe særlig lyst til å samarbeide med FRP, så det kan bli en vanskelig jobb for deg? Det blir helt sikkert krevende forhandlinger, men det vi har sett tidligere er at hver gang det har blitt et borgerlig flertall, så har vi fått et borgerlig byråd. Jeg håper det blir bredest mulig, men så får vi se hvordan sammensetningen blir, og eventuelle forhandlinger også blir etter hvert. Og da må jeg vende meg til deg, Raymond Johansen, byrådsleder dagens. Du har tapt valget, du er klar til å gå av. Ja, det er jo bare å gratulere Eirik og de borgerlige med en valgseier. Og det er jo som Eirik Lae Solberg sier, nå starter de sine forhandlinger, og vi sitter frem til 25. oktober, så da har de god tid til å gjøre det. Og det er som alltid sånne forhandlinger helt sikkert krevende å få til, men sånn er demokratiet. Nå har velgerne talt, og jeg visste at det var krevende å vinne tre ganger på rad, og det greide vi ikke. Så det synes jo selvfølgelig jeg er trist, men nå er det bare å gratulere, og de må få den arbeidsroen de trenger for å se om de greier å stable et bærekraftig byråd på beina. Du har ledet Arbeiderpartiet i Oslo, og du har ledet byrådet i 8 år. Hvor skuffet er du nå? Du har sagt at hvis ikke du vant nå, så vil du slutte i lokalpolitikken. Det er klart, jeg er skuffet, og det har jo vært en valgkamp i motbakke, må si det. Vi hadde for 14 dager siden målinger helt ned på 14,6, og opplever at folk har gjort en formidabel jobb. Så er det jo en sånn dag hvor man har mange følelser inni seg. Det er det. Uttrykket å være gift med jobben, det passer ganske godt til det å være byrådsleder i Oslo. En hovedstad hvor veldig mange ting skjer. Og nå tyder alt på at det oppdraget er over. Det er en siste mulighet som dere har snakket mye om gjennom valgkampen, begge to vet jeg, og det er at Venstre kanskje skifter side hvis det blir for vanskelig for dem å samarbeide med FRP. Har du tenkt å nærme deg dem? Ja, for å si det sånn, så har jeg tenkt å dra på fjellet i morgen. Og der tar jeg med meg telefon og tursko, og så tar jeg det derfra. Det hørtes ikke veldig offensivt ut egentlig, Eirik Lae Solberg. Dere synes du får litt ro til å forhandle her i starten. La oss vende oss til Bergen. Der har du rett og slett sagt, Rune Bakervik, byrådsleder, at nå skal dere gå av. Du innser nederlaget, selv om det egentlig ikke er helt klart hvem som skal styre byen. Ja, det er helt naturlig. Når vi ser valgresultatet, så er det ikke tilslutning til det sittende byrådet. Da må vi ta konsekvensene av det, så jeg kommer til å meddele ordfører i dag at mitt byråd går av. Og da må jeg spørre deg, Kristine Meyer, som sitter ved siden av Rune Bakervik i Bergen. Først gratulerer med valgseieren. Tusen takk. Vi er svært glad for at Høyre er det største partiet i Bergen og har gjort så godt valg. Dere ble absolutt største parti, men noe flertall er det veldig vanskelig å få øye på, i hvert fall med mindre du har tenkt å la bybanen ikke gå over bryggen likevel. Ja, vi skal jo nå starte sonderinger i dag, og vi har et godt utgangspunkt, men det skal jo ikke legge skjul på at det blir krevende sonderinger og forhandlinger som vi har foran oss. Men hvem er det du vender deg først til? Hvem er det du skal ha med deg på laget ditt?
Vi har hele tiden sagt at vi ønsker et samarbeid med de fire borgerlige partiene, FRP, KrF, Venstre og Høyre, og det er den enden selvsagt vi starter sonderingene. Men for å få flertall, de mandatene du trenger, så må du ha med deg, ja, du kan forsyne deg av Bergenslisten, MDG, Industri- og Næringspartiet, Senterpartiet og Pensionistpartiet. Dette er partier som ikke akkurat er... har de samme syn på hverken miljø og klima og en del andre ting også. Ja, og derfor kommer det til å bli krevende sonderinger og forhandlinger, men jeg føler meg trygg når vi får litt tid på oss, så at vi skal greie å ro dette i havn. Dette høres ut som ordentlig politikersvar. Nå begynner alt sammen da. Det begynner selvfølgelig i dag, ja. Så vi må bare brette opp ermene og starte med en gang. Rune Bakervik, hvor skuffa er du? Du har også hatt en valgkamp i motgang. Ja, det er helt klart. Vi startet ganske dårlig i denne valgkampen. Vi har kommet sterkt på slutten. Dessverre så holdt det ikke helt inn. Nå har vi styrt Bergen i 8 år. Vi har levert veldig gode resultater for Bergen. Vi har levert en veldig god valgkamp, og det er klart vi er skuffet når vi da ser resultatet. Men sånn er demokratiet. Bergenserne har talt. Vi tar konsekvensen av det. Har dere fått noe drahjelp fra Oslo, synes du? Vi har hatt veldig mange fine, gode, flinke statsråder over som har hjulpet oss i valgkampen med å snakke med velgere. Og så har det også skjedd noen uheldige ting på nasjonalplan som kanskje har påvirket. Men det er ikke tid for å peke på noen i dag. Nå tar vi konsekvensen av det resultatet, og så jobber vi videre derfra. Kristine Meyer, dere hadde eventyrlige målinger ved starten av valgkampen, og så har det egentlig gått ganske mye frem tilbake. Er du likevel fornøyd med de 26% drøyt det som dere fikk? Ja, vi går jo veldig mye frem fra forrige valg, hvor Høyre hadde 20%, så vi er veldig godt fornøyd med det resultatet som vi fikk i går. Ok, da skal jeg gå videre til Stavanger, og der... tror jeg at jeg er litt forvirret egentlig på hvem jeg skal gratulere først her. Jeg tror jeg begynner med deg rett og slett, ordfører Kari Nessa Nordtun i Stavanger, for dere har gjort det beste valget på 40 år faktisk, og Arbeiderpartiet er blitt det største partiet i Stavanger. Men ja, gratulerer. Tusen takk for det. Og så nytter det jo ikke likevel, for dere har tapt flertallet. Ja, det ser sånn ut at nå foregår jo fintellingen og den endelige oppdelingen går gjennom slenger og lignende, så det blir spennende, for det ser ut som det er et mandat i overvekt til borgerlig side, så vi får se hva resultatet blir. Nå sier Raymond Johansen her i Oslo at han har tenkt å dra på fjellet. Hva skal du gjøre de neste dagene? Nei, jeg skal nok ta det litt roligere, men jeg kommer så i likhet med Raymond til å være i nærheten av telefonen. Da vender jeg meg til deg, Sissel Knudsen Hegdal. Gratulerer, du ligger an til å bli Stavangers nye ordfører, du. Tusen takk. Det var sånn at dere har gått tilbake igjen gjennom hele valgkampen. Det lå an til. I vår så ble det sagt at du trengte ikke drive noen valgkamp egentlig. Du kunne vel dra og spille golf fordi at du lå så soleklart foran. Hva er det som skjedde gjennom denne valgkampen siden Kari Nessa Nordtun og Arbeiderpartiet endte foran Høyre i den tradisjonelt lyseblå Stavanger byen? Jeg vil si at det har vært en valgkamp som er veldig lik sånn som valgkampene i Stavanger bruker å være. Det er alltid sånn at når vi nærmer oss valgdagen, så tilspisser det seg veldig. Det har ikke noe med gratis buss eller den kampanjen som er kjørt for Kari som ordfører? Jeg tror ikke du skal legge skjul på at gratis bussutspillet som kom med 200 millioner i potten har hatt betydning. Jeg tror nok at det er en del av forklaringen til at Arbeiderpartiet gikk så kraftig fram. Jeg er veldig, veldig glad for at vi har befestet et resultat på over 30% for Høyre, og det er et kjempegode tall. Jeg har forstått at det ikke blir gratis buss nå, men hva skal du ta fatt på? Hva kommer Stavanger-folk først til å merke når du styrer byen? Nei, det er mange ting vi skal ta tak i. Vi ønsker å ha mye større fokus på byutvikling. Vi ønsker å ha et bedre regionalt samarbeid. Vi står overfor mange store utfordringer i forhold til å skaffe den arbeidskraften vi trenger.
Vi ønsker å gå inn og se både på skole, barnehage, ikke minst det å få i gang et løpende barnehageopptak, slik at de som trenger barnehageplass får det når de trenger det. Så det er en lang rekke områder vi ønsker nå å gå inn og få fart på Stavanger. Og Eirik Lars Holheim, du er fortsatt med oss her fra Oslo. Er det de samme tingene du skal ta fatt på først? Ja, så vi har gått til valg på en skole som klarer å løfte alle elever, en eldreomsorg som tar bedre vare på de eldre og gjør det litt lettere økonomisk i hverdagen. Så det er de oppgavene vi kommer til å ta fatt på aller først når vi tar over en gang i oktober. Og hva av det de rødgrønne har holdt på med er det dere ikke skal gjøre? Nei, altså, nå har vi brukt en hel valgkamp på å snakke om det. Jeg har egentlig lyst til å bruke anledningen hvis jeg får lov til å takke Raymond Hansen for innsatsen han har gjort for Oslo gjennom 8 år. Og den innsatsen han gjorde under koronaen og representerte byen på en, og styrte den på en god måte, det kommer til å bli stående i Oslo-historien. Tusen takk. Er det dagen for raushet, Raymond Johansen? Ja, har du lyst til å si noe på tilbake? Ja, på en måte er det det. Og Eirik har sittet i bystyret i mange år, og det er jo en dag for oss, og selv om det er en trist dag, så er det jo å feire demokratiet. Det er tusenvis av folk som har stått i valg og brukt all tilgjengelig tid til å kjempe for sine saker. Og sånn sett så er det også en viktig dag, selv om for mitt parti og for meg så er det trist, men det er også en del av demokratiet faktisk. Så og Eirik har vært med i bystyret i mange, mange år, og kjenner også byen godt. Jeg har ikke lyst til å slippe helt Stavanger. Jeg håper dere er med oss fortsatt. Kari Nessa Nordtun, du har kjørt en veldig, eller dine medarbeidere har kjørt en veldig personrettet kampanje for at du skulle fortsette som ordfører i Stavanger. Nå lurer jo alle på hva har du tenkt å gjøre hvis ikke du skal ha den jobben? Nei, jeg har ikke tenkt noe på. Dette var min plan A, B og C. Men jeg kommer fra en jobb som advokat, som jeg kan gå tilbake til når dette er over. Og så har det vært noen rykter om at kanskje Jonas Gahr Støre bør skifte ut mannskapet sitt, kanskje spesielt etter dette valget. Kunne du tenkt deg en Oslo-tur og inn i regjeringen? Jeg er veldig glad i Stavanger, og det er her jeg hører til. Hva med deg, Raymond Johansen? Er du klar for regjeringsdeltakelse nå? Ja, nå har dette er jo toppidrett å drive valgkamp, og jeg har vært inne i min boble i lang, lang tid, og konsentrert og brukt all tilgjengelig tid sammen med et fantastisk mannskap for å forsøke å beholde makten i Oslo. Så det har vært det eneste jeg har vært opptatt av. La oss gå videre til Trondheim. Det har vært et ganske begredelig resultat for Arbeiderpartiet, som for første gang på nesten 100 år ikke er det største partiet. Men det rød-grønne fyrtårnet i Trondheim, det er riktig nok ikke noe fyrtårn, men Arbeiderpartiet kan se ut til å få makt og likevel. Og der er du ordførerkandidat Emil Raaen. Hva gjør du i dag for å sikre den makten? Ok, nå har jeg fått beskjed om at vi har ikke med oss Emil Raaen, men vi har Sara Shafigi, som er varaordførerkandidat fra Arbeiderpartiet. Er du klar for å bli varaordfører, og hvordan skal det skje i så fall? Ja, dere ser sikkert at det ikke er Emil Raaen som sitter ja, her nå, og han er allerede i gang til å gjøre ganske mye for å få til en styringsdyktig koalisjon i Trondheim by. Så de samtalene er allerede i gang med flere partier. Og det har du rett i. Kent Ranum, som er Høyres ordførerkandidat, og som også har gjort et formidabelt valg i Trondheim, han kunne ikke være med oss en gang i morges, fordi han skulle i gang med forhandlinger. Og da lurer jo jeg på om han kanskje sitter og snakker med et Senterparti som dere er helt avhengig av for å styre videre. Skal du snakke med dem? Det kan godt hende, og vi har snakket med Senterpartiet, og vi vil fortsette å snakke med Senterpartiet og andre partier. Hva er det som gjenstår? Rita Ottervik har styrt
Arbeiderpartiet og Trondheim i 20 år. Hva er det som gjenstår for dere å gjøre som hun ikke har kunnet gjøre på de 20 årene? Trondheim, som alle andre byer, er i stadig utvikling, så det er bestandig nye oppgaver å ta fatt i. Fremover så er det eldreomsorgen. Vi blir flere eldre. Derfor så må vi ruste opp eldreomsorgen i Trondheim. Og så er det fryktelig mange ungdom som kjeder seg i Trondheimsskolen, egentlig skolen i hele landet. Og derfor så trenger vi en mer praktisk skole. Så det er flere ting å ta tak i. Men samarbeidspartnerne deres, Senterpartiet og Rødt, er ikke veldig gode venner. Senterpartiet har sagt at de vil ikke støtte dere hvis Rødt skal være med, og nå er dere avhengig av Rødt også. Ja, absolutt, og det er flere veier til Rom. Det er flere muligheter for valgtekniske samarbeid. Det har vi sett i Trondheim tidligere, det ser vi i andre storbyer. Så akkurat nå så er vi opptatt av at vi snakke og gå inn i samtaler med så mange partier som mulig for å se hvilken konstellasjon som kan gi oss det beste grunnlaget for å virkelig ta tak i eldreomsorgen, skole og oppvekst de neste årene. Tusen takk for at du var med oss fra Trondheim. Jeg har lyst til å vende meg til deg igjen, Raymond Johansen. Nå starter oppgjøret i Arbeiderpartiet etter et veldig dårlig valg. Hva vil du si, hva vil din stemme bli inn der? Ja, jeg sitter i partiets sentralstyre. Vi har møte i dag klokka 12. Og det blir vel helt sikkert diskusjoner om valgresultatet der. Og det er jo ingen tvil om at det er et alvorlig valgresultat for Arbeiderpartiet, og jeg er helt overbevist om at vi kommer til å ha åpne og ærlige drøftinger gjennom dagen rundt det. Og det fortjener både de som har stemt på Arbeiderpartiet og alle tillitsvalgte og medlemmer, så det skal vi ta i ro og mak utover, og så er det landsstyret om 14 dager igjen. Hvis du ser på de 10 største byene i landet, så hadde Arbeiderpartiet alle sammen. Og nå kan dere få flertall i Trondheim, men ellers er alle sammen gått til den blå siden. Hva tenker du om det? Ja, jeg tenker vel det jeg sa i stad, at det er jo et valgresultat som er dårlig for Arbeiderpartiet. Det har vært mye stang ut og en lav oppslutning. Så La meg bare si hva andre tenker om det da. Noen tenker blant annet at nå må man se på partiledelsen. Ja, det har jeg. Vi har en statsminister, vi har en partiledelse som er valgt av statsminister av folket, partiledelsen av partiets landsmøte, og det er det vi forholder oss til nå. Så må vi diskutere politikken. Det er jo ingen tvil om at det er krevende å styre i dyrtid. Jeg møtte en velger her i går for 2 dager siden som sa det sånn at under Erna Solberg så var det null i rente og lite prisstigning. Så det er klart at det er jo verken Erna Solberg eller Jonas Gahr Støre har. Det blir en litt enkel forklaring, men det er jo klart at det er krevende å styre i dyrtid, og det er en av mange, mange forklaringer som man helt sikkert partiet må komme tilbake til. Erik Lars Solberg, kanskje du har lyst til å utbrodere hvorfor Høyre har gjort det så veldig bra? Jeg tror at Høyre har hatt et budskap som folk har kjent seg igjen i. At vi som styrer lokalt, men også nasjonalt, må anstrenge oss for å gjøre det litt enklere å få den økonomiske hverdagen til å gå opp. Se hvordan vi kan gjøre det litt lettere økonomisk for folk, i stedet for å gjøre det vanskeligere. Vi har snakket om andre saker som jeg vet folk er opptatt av, som eldreomsorg og skole. Og da tror jeg det er både det budskapet, og det budskapet har vi hatt både nasjonalt, vi har hatt det lokalt i Oslo og andre steder i landet. Og jeg tror det har sammenheng med at det er et budskap som folk har vært opptatt av, så kanskje et svar på noen av de utfordringene folk møter i hverdagen. Og så vet jeg at dere har ergret dere lenge over å ikke ha storbyene. Nå får dere de aller fleste. Hvor viktig er det? Nei, det er klart det er viktig i Norge å styre de store byene. Det er her det bor flest mennesker. Og storbyene går jo også ofte foran. Noen av de både politiske og samfunnsmessige endringene vi ser i landet vårt begynner jo i storbyene. Så det er klart det er viktig for Høyre. Og valgkampen frem til stortingsvalget er allerede i gang, så hører vi nå. Valgmorgen fortsetter i 2 timer til, og i dag er faktisk Politisk kvarter tilbake igjen også. 9:10 oppsummerer vi valget med de store partiene. Ansvarlig for denne sendingen var Astrid Midthun og Lilla Sølhusvik.